Marinesoldatene dere nå skal få se representerer 7 tiår med drill og presisjon. De opptrådte for første gang ved historiske Marine Barracks I Washington D.C. I 1948. De representerer det amerikanske marinekorpset ved offisielle seremonier og statsbesøk I hovedstaden, og hvert år turnerer de over hele USA og har opptrådt for 100 000 vis av tilskuere over hele verden. Soldatene demonstrerer det ypperste innen profesjonalitet, disiplin og moral når de representerer US Marines. Infanterisoldatene gjennomfører drillen uten verbale kommandoer med de klassiske M1-riflene som veier I underkant av 5 kilo. De ledes av troppsjef kaptein Matthew Gladick, våpeninspektør korporal Christopher Ochoa. Mine damer og herrer, fra Marine Barracks I Washington D.C., The United States Marine Corps Silent Drill Platoon.
For første gang I Norge.